IMG er en norsk møbelgruppe som har sitt hovedkontor og utviklingssenter plassert i sentrum av norsk møbelindustri. Dette er viktig for å videreutvikle vår kompetanse. Alle ledere og nøkkelpersoner i IMG har flere tiår med møbelerfaring. Alle er lidenskapelig opptatt av komfort og funksjon. Vi produserer alle våre møbler i egne integrerte fabrikker. Vi har mye spesialutviklet utstyr og maskiner. Før du da går til den prosessen som da er polering, da ser det sånn ut etter polering. Forskjellige sømmer, hyttesømmer. Vi har omfattende kvalitetssystemer for å sikre vår høye kvalitet og presisjon. Vi har utviklet egne teknologiske prosesser og avansert utstyr. Fabrikkene er plassert der det er mest kostnadseffektivt å produsere våre produktkonsepter. Dette gjør vi for å tilby kunden et kvalitetsprodukt til en fornuftig.